beskjeden på polakken som sto der. Det er bra, Robert Skistad. Spiller for Viking, er opprinnelig født i Kanada, 23 år gammel. Jørgen Salsten. Ja, bra til Bekdal, og så fortsetter Skistad! Fantastisk passning fra Per Kristian Dolten Morten Finstad. Vi leder 1-0 etter 9 minutter og 38 sekunder over Polen. Ja, det var moro. Fantastisk passning. Se på den. Helt alene. En åpen passning på offensiv blue line og helt opp i krysset fra Morten Finstad. Flotte prestasjoner av disse to Østfold-gutta. 9 minutter. Her har vi Morten Finstad, ja. Som virkelig nå har stabilisert seg på det norske landslaget. Og så ikke direkte misfornøyd ut med denne scoringen. Det virker som disse trekkene George Kingston gjorde med å bytte på rekkene, at det har vært vellykket. Og Kjell Christian Rikke, jeg ser du har Morten Finstad der borte. Bølger, noen ganger mister vi en del av initiativet og slipper på. Oi, så er det scoring. Styring inn fra nummer 15, og det er 1-1. Og nummer 15, det er Hainos etter skuddet. Ja, så fort går det. Han får stå litt for umarkert, nummer 15 der. Hvordan synes du at det norske laget fungerer nå? Nei, da, vi har kommet ganske bra i gang i kampen. Det var litt uheldig og fikk jeg baklengsmål der. Jeg mistet pucken, jeg skulle skyte inn i angrepssonen. Det var der det startet, så jeg får tape meg litt av den skylda der, synes jeg selv. Du er i ny rekke i dag sammenlignet med i går. Hvordan fungerer den, synes du? Nei, ja, det er litt tidlig å si. Nå. Vi har spilt bare en 3-4 bytter sammen, men får vi se hvordan det går resten av kampen. Kan få 2 minutter hvis han blokkerer. Petter Thoresen. Ja, det er bra. Bra jobbet av Petter Thoresen på dette byttet. Det er igjen bare 5 sekunder av utvisningen. 1 minutt og 10 sekunder igjen av... Kolleger. Det var virkelig litt piggere i dag enn vi har gjort tidligere turneringer, synes jeg i hvert fall. Det ser bra ut. Vi har våre problemer her i Powerplay. Hva er det som ikke fungerer? Problemet er vel å få stabilisert spillet inn i dem zona. Så du får litt spill rundt de polske spillere. Og få avsluttet også. Det er vel det som er problemet. Har du noe god oppskrift på det? Ja, det er beinhard jobbing hele tiden. Det eneste som gjelder. Sa Erik Kristiansen, Jorn. Ja, det er rutinert og bra. Også... Det er Geir Hoff og Ellingsen. Kan du skyte? Ja, i golden! Ja! Det var i golden det. Der stod det 2 mann foran den polske keeper. Og så kom storslegga fra H.G. Ellingsen. Og swish, sa du, vi leder 2-1 etter 14 minutter og 40 sekunder. Sånn skal det være. Der fikk vi akkurat det posisjonsspillet. Mellom Geir Hoff på høyresiden til H.G. Ellingsen, som har all verdens tid. Og se på det der. 150 km i timen. Og rett i golden. Og da vil vi gjerne høre hva syns Åge om dette. Det var han ikke lei seg for. Du må nesten vise deg frem til TV Norge. Gratulerer med scoring. Det var på tide. Ja, vi har hatt mange sjanser, så det var deilig å få scoret nå. Jeg har spilt kjempebra, syns jeg, og det er virkelig hockeykamp. Men har hatt litt problemer med å få uttelling på store sjanser før kampen. Ja, det er jo sånn. Det er 2 bra lag som spiller bra defensivt, så det er vanskelig å score her. Men vi skal kjempe på å vinne den kampen her. Ja, la oss håpe det, Åge. Du kan gjerne legge på med til. Takk skal du ha. Vi prøver å spille aggressivt i egen zone også. Ja, en flott passning! Oi! Hei! Knut Valby fra Geir Hoff! En fantastisk passning på offensiv blue line! Oi, oi, oi! For et scoring! Plutselig skjer det altså! Geir Hoff ligger og lurer, og så ser han Knut Valby midt på offensiv blue line. Og så glir Knut Valby opp og setter pucken inn. Se på den passningen her! Og veldig bra gjort av Knut Valby, som setter pucken til siden for den polske keeper. I det det gjenstod 1 minutt og 7 sekunder av polsk utvisning, så leder vi altså 3-1. Ja, sånn skal det gå. Da kan det, holdt jeg på å si, gå vegen da. Og jeg vil gjerne høre hva Knut Valby har å si til den scoringen. Ja, Knut Valby, det var kjempeflott at du klarte å få den i kassa. Hva har du å si til den? Nei, når du får en så fin passning fra Geir der, så er det bare en ting å gjøre, det er å score. Skyte harde isbøkker på en keeper som går ned så fælt. Det er eneste du kan score på nå. Dette er en deilig følelse. Ja, det er helt herlig. Jobber og sliter, da får vi utdeling. Og du har vært... Dette har vi ikke greid så bra så langt i hvert fall, men plutselig... Oi, oi! Nei, du verden, for en flaus av Robert Skistad!
som sendte pucken ut fra bak eget mål og ute på lakken, som sa hjertelig tusen takk, Pozzo, og som reduserte til 2-3 etter 8 minutter og 55 sekunder. Nei, det var jo utrolig, se her. Og så oppdager han fadesen, og så setter polakken pucken inn. Og det kan vi ikke tillate, Lenny Eriksson. Ja, Lenny Eriksson, det blir en kjennepreke det på her Skistad, og for så vidt kanskje flere andre også. Ja, det er klart det er tøft å få sånne tilfellighetsmål imot seg, men jeg tror vi skal klare det her allavel, ja. Ja. Robert Skistad, skal vi si det blir spennende sekunder nå for Robert Skistad. Pucken er fri, og Robert Skistad kaster seg ned og blokkerer. Og så er det voldsomme tak der inne. Robert Skistad hadde blokkert, og Ellingsen er i infight med en polakk. Det er samme Katsi Olka som har fått et par utvikling. Nei, nå går det. Det er 18 sekunder igjen, og det går. Dette har vært en kjempeforestilling å se på. Har det vært kjempemor å være ute på der også? Ja, den kampen her har vært bra. Den har vært morsom å spille, og det har det. Goalkeeper, Alba Bryce, Alaska, Go Kings. Defense, Pippi Salsten, Norway. Åge Ellingsen, Norway. Forwards, Jan Løvdal, Norway. Joe Hicks, Alaska, Go Kings. Norway. Ja. Nei, fornøyd George Kingston. Han sa at han var spesielt fornøyd med 4-5 spillet, altså når vi hadde en mann utvist. Og det så vi jo alle ganske tydelig. Vi var veldig tålmodige defensivt, og det var fint at Norge kunne vinne denne første telehockeycup. Norges lagkaptein Åge Ellingsen fikk nettopp det fine trofeet, og samtidig skal jeg fortelle All-Star-team her ble tatt ut. Det var den amerikanske keeper Bryce. Det var Petter Schalsten, Åge Ellingsen på bekken. Det var Ørjan Løvdal, Geir Hoff og Joe Hayes fra Alaska Gold Kings i rekke. Det var All-Star-team. Og her ser vi da det norske laget som får sine fortjente gavepremier. Men dette skal jo være en vandrepokal, denne telehockeycup, som skal gå fra år til år. Og la oss håpe at dette kan bli en fin førjulsforestilling i sesong etter sesong.